så sätter jag tar det från start. Det är klart att det bästa som finns är mat. Blir glad lax att tappa som matlassa. Alla slags sallad jag drar på med allt som är bra. Vi liker alla mest, fisk eller kalle fest. Ville vi ha med fest, blir det nog krabbefest. Jag spiser alla helst, dricker lia det bäst. Tillbete Anne bryr sist det kan fördrives. Sulten så sulten må spise noe snart. Vad som helst ligger buffé à la carte. Kan ikke huske helt sist jeg var mett eller noe som ligner for sukker og fett. Setter tankene ut av kontroll, jeg må ha i meg næring som gir meg noe mat hvis du glad i meg. Jeg ser for meg kugrilla steinbitt og tørke litt sikker, for tenk noe så deilig gitt. Mat eller ikke mat? Tankene vandrer for langt, det sannelig vanskelig å ikke få angst. Og man angrer på alt det man kunne ha smakt hvis man ikke var blakk. Fuck! Kanskje det beste kanta vel mamma har sanka seg. Kanskje det beste kanskje med kattens det. Kanskje det beste utestet enda og